Treffer! Nei, men spill mer da! Det er jo kardemommedagen i dag! Hurra! Hallo, hallo! Værmeldinger for i eftermiddag. Deilig sommervær! Der kommer politimester Bastian! Jeg er politimester Bastian, og er en vennlig mann. For det syns jeg man skal være hvis man kan. Og jeg går omkring og passer på at alle har det bra. For det synes jeg at alle skulle ha. For det synes han at alle skulle ha. Jeg har laget en kardemommelov som er for byen vår. Og i denne kardemommeloven står: man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill. Og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Gjør klar til kardemommefesten! Politimester! Politimester! Dette går ikke lenger! Nei, det gjør det ikke. Hva? Hva er det forresten som ikke går lenger? Røverne har vært i butikken min i natt og røvet! Nei, men det var da sørgelig! Det er uhørt! Ja, det er det. Har de tatt noe også? Jeg har tatt 4 oksesteker, 2 skinkesteker og enda både biffer og pølser. Ja, men det var da triste nyheter på en så deilig dag. Noe må gjøres! Ja, det må det. Jeg skal skrive det opp i boken min. Nei! Røverne må arresteres! Straks! Så, pølsemaker. Dette må gå i tur og orden. Først skrive opp, og så tenke nøye gjennom saken. Røverne skulle vært arrestert for lenge siden. Hør her, kjære pølsemaker. Har du noen gang arrestert folk som har en løve? Nei, men jeg er ikke politimester. Nei, jeg kommer heller ikke til å være politimester lenger. Når løven har spist meg opp. Omforlag, Sebastian, det tenkte jeg ikke på. Nei. Det var ellers også en meget uheldig dag å arrestere noen på. Så? Ja, det er jo som du vet kardemommedagen i dag. Ja? Ja, det skal være stor fest her på torvet. Med fest? Ja, med byorkester, ja! Og visesang. Min kone skal synge. Ja, jeg forstår. Jeg ville nå bare si fra da. Ja, jeg skal straks og med en gang tenke over saken. Jeg skal tenke på den allerede nå, mens jeg går nedover gaten. Jeg er så sint, så tyng. For alt er bare tørst og tull i kardemommeby. Hvis bare alle var som meg, så ville alt bli bra. Men ingen andre er som meg, og langt ifra. Uff! Se, politimester Bastian er bare blid og snill. Men det er ikke det vi har en politimester til. En politi skal være en alvorlig sinna mann, og gjerne arrestere folk så ofte som han kan. Hva er det som foregår her? Det er Esvetel Silius som ikke vil gå! Jeg har ikke sett noe slikt
Tror du ikke esel er blitt helt sta? De vil ikke rikke seg flekken. Ja, men du stanser jo trafikken i gatene, min gode Silius. Ja, visst gjør jeg det. Men når esel ikke vil gå, da. Har du tungt lass? Nei, da, det har jeg da slett ikke. Da. Bare noen tomme potetsekker, så her. Vel, vel. Vi får hjelpe deg å dytte på dyret. Kom igjen her, alle sammen. Ta i her, og så dytter noen der. Og så dytter noen der, og noen der. Og en, to, tre, og dytt! Dette var rart. Ja, men sånn er dette dyret her, ser du. Du kan gjerne bli stående både i dag og i morgen, hvis ikke det plutselig ombestemmer seg. Ja, det var jo også en meget uheldig dag å bli stående på. Ja. Ja, du vet jo hvilken dag det er i dag, Silius, og jeg har meget å tenke på. Ja, det er så galt som det kan få blitt. Der kommer gamle herr Tobias. Kanskje han kan gi et råd? Den Tobias, han meget klok mann. Ja, spør ham du. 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 Ja. Herr Tobias. Herr Tobias! Åh, unnskyld. Kunne de gi oss et godt råd? Ja. Her står vi. Det vil si, der står eselet. Og det vil ikke flytte på seg. Og der står trikken vår, og den kommer ikke fram. Og der står politimester Bastia. Ja. Og hva skal vi gjøre? Ja, kanskje du vil spenne vognen fra. Ja, men det hjelper da vel ingenting. Spenne fra? Og så drar du vognen ved siden av eselet. Ved siden av eselet? Ja. Og så tar vi i alle sammen. Og så løfter vi eselet opp i vognen. En, to, tre, hytt! Sånn, ja. Ja, sånn. Og nå, Sirius, nå går du inn der. Og så tar du i dragene. Og så kjører du hjem med eselet ditt. Nei! Dette er å gjøre dyret bortskjemt! Den Tobias! Han vet råd for nesten alt! Hurra for Tobias! Se opp! Gi plass for trikken! Billetten koster ingenting på denne trikken her, og alle passasjerer får en liten kake hver. Når trikken kører Sydøsten, han er en veldig mann som gjerne vil at alle er som han. Det går med full musikk og sang, og reisen vår er ikke lang. Det går til Kardemomme bru, der skal se trikken for oss nu. Men vil du kjøre med tilbake, kan du bare gå opp her, for vi har sitteplass på taket. Det er fint i vakkert vær. Man blir så glad når trikken går. Hurra, hurra for trikken vår. Hurra! For meg! Pass på nå. Ja, telle jevnt og riktig, det er meget viktig. En og to og tre og en og to og tre. Konsentrer deg nå. Ja, jeg prøver. Hvis jeg bare prøver, øver meg og øver. En og to og tre og en og to og tre. Skal jeg lære mange stykker små og lange. Bare vent til jeg blir stor, så skal du. En og to og tre! Hei, Camilla! Hei, Tommy! Fint du spiller! Syns du det? Ja, veldig fint! Du er snill, du som sier det! Faren min er også veldig flink til å spille. Han spiller horn! Det er også veldig pent! Ja, han skal spille på Kardemommefesten i dag, så da får du jo høre ham. Ja, nei! Jeg kommer ikke dit, jeg! Men hvorfor ikke det? For at tante
tant Sofie, hun sier at fest og moro ikke er noe for små piker. Ja, så derfor så må jeg være hjemme fra festen, og det må tant Sofie også da. Ja, men kom, Milla. Ja? Kan du ikke bare rømme uten at tant Sofie ser det? Jo! Kom, så hjelp deg ned fra balkongen her. Nei! Det går ikke det, for at tant Sofie er så streng. Ja, da får vi finne på noe annet, da. Ja, hva da? Kom, Milla! Ja? Jeg skal gå og snakke med gamle herr Tobias. Han vet sikkert et godt råd. Tror du det? Ja, det tror jeg. Jippi! Kom, Milla! Når det lakker i vårt høst, og det blåser ifra øst, blir det regn og ruske vær, både her og både der. Og i Kardemomme by, søker alle folk i ly, hvis de ikke har en diger paraply. Kommer vinden ifra nord, og det blåser og det snor, da er det... Og er det deg, Tommy? Ja, det er det. Vesle Kamomila, hun får ikke lov at tante Sofia kommer på festen i dag. Er ikke det sørgelig? Jo, det var virkelig sørgelig. Ja, hun sier det at fest og moro ikke er noe for små piker. Huff, ja, den tante Sofie, hun er ikke så grei. Men hør her, Tommy, vi må forsøke om vi ikke kan hjelpe lille Kamomila. Ja, det er det vi må. Vi må... Vi må få en til å få tante Sofie til å gå på festen. For hvis tante Sofie går på festen, så kan jo ikke Kamomilla være hjemme alene, og så kommer hun dit også. Det var veldig lurt! Lurt er det, men vanskelig. For hvem tror du vel det er som tør å invitere tante Sofie? Nei, det er nok ikke så mange. Nei, det er det ikke. Det gjelder å finne den rette personen. Det er det det gjelder! Tommy... Kanskje jeg skulle forsøke selv. Ja, men det er jo nettopp den rette personen. Vent litt her, Tommy, så kommer jeg. Jeg skal bare pynte meg litt og få en hatt på hodet. Hurra! Kamomilla. Ja? Vent her! Tobias står akkurat her! Perfekt! Ja. Tobias! Ja. Tobias! Tommy, det er best at du og Pontius går dit bort og venter bort i gaten der. Åja, så de ikke ser oss! Ja, skal vi se om vi kan se. Tommy! Hvem er det som banker? Og kjære frøken tante Sofie, det er bare meg. Ja, det er meg. Ja, så er det dem, jo. Ja, det er meg. Jeg kommer for å invitere dem til den store kardemommefesten, ja, de vet. Nei! Jeg skulle ikke på noe kardemommefest. Nei, dessuten så kan jeg ikke. Dessuten så må jeg være hjemme og passe vesle Kamomilla. Ja, men kjære, de kan vel ta med den vesle Kamomilla? Å nei, det kan jeg alldeles ikke. Hun er alt for liten til fest og moro. Hun er stor nok. Hva? Dette er en barnefamiliefest. Og jeg skal synge en vise, for det har jeg lovet politimester Bastian. Nei, ja, så skal de det. Ja, sånn er det. Ja. Ja, så blir jeg med da. Det var da hyggelig. Ja, det får vi se på. Kamomilla? Ja? Du blir nødt til å være med på festen. Ja! Hysj, unge, gå inn av Bastian. Ja. Hei, Tobias, vi kommer om et øyeblikk. Tusen takk. Det beste blir du. Nei, men god dag, Kamomilla. God dag, god dag. Nei, der har vi jo Tommy. Simen, skal ikke du på festen da? Jo, det var tilfeldigvis dit jeg skulle akkurat nå. Det kan du sikkert gå sammen med oss. Ikke sant, frøken Sofie? Ja vel. Og hvis Kamomilla vil, så går hun godt for å leie Pontus. Det vil hun nok helt sikkert. Å, så festlig! Pass på nå, så du ikke får flekker på den fine kjolen din her nå. Ja da, flytt da, Tommy! Og så er sted til den store kardemommefesten. Jeg tror vi tar denne snarveien her, jeg synes vi skal se. Tommy! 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 Tomm
og nei, her var det da fint i dag. Og så mange pene mennesker. Mange takk. Ja. Nei, men god dag, politimester Bastiansen. Hva? God dag, god dag, god dag. Nei, god dag, Tobias. God dag, god dag. Og tusen takk for det nydelige været. Det er bare hyggelig det da, ja. Nei, men god dag, frøken Sofie. Det var da hyggelig at de også ville komme. Og vær så god og finn dere en plass, og unnskyld meg, jeg har så meget å tenke på. For en masekopp, han der. Hva? Jeg tror vi setter oss der, jeg, frøken Sofie. Jeg tror han ser ganske godt der, jeg. Nå? Ja, kjære alle sammen, velkommen til vår store barn- og familieforestilling. Ja! Aller først vil orkestret spille kardemommesangen vår. Og da må alle være med og synge, for det er så hyggelig! Det var en fin tanke, barberer Sørensen. Vi synger kardemomme, er det veldig godt å bo. Alle har det deilig, for her tar det hele ro. Baker, baker kaker, og skomaker lager små. Og alle spiser middag klokka to. Ja, kardemomme, hvor vi bor. Det er det beste vi på jord. Og for de beste, Bastian, er verdens aller beste mann. Og vi har trommer og trompet, og hvis du trenger til en dans. Og kardemomme, vi er beste spiller, neste du. Kjære venn Tobias, synge visen sin om været i øst og vest og syd og nord. Vær så god, Tobias! Når det lakker imot høst, og det blåser ifra øst, blir det regn og ruske vær, både her og både der. Og i kardemomme by, søker alle folk i ly, hvis de ikke har en diger paraply. Kommer vinden ifra nord, og det blåser og det snor, da er vinteren like her, og vi trenger tykke klær. Den som ikke da vil gå med de tykke klærne på, kommer til å fryse nesa nesten blå. Kommer vinden ifra vest, kan det bli en farlig blest. Den kan komme ganske fort, så vi nesten blåser bort. Den som da har paraply, han kan komme til å fly, så han nesten blåser bort fra våres by. Kommer vinden ifra sør, blir jeg straks i godt humør. For da er det lett og små, for da pleier vi å få deilig sol og sommer her. Og jeg roper til en vær, hallo, hallo, nå blir det deilig sommervær. Det neste nummer i vår forestilling er også noe helt enestående. Det er den talende kamelen. Kamomilla? Ja, nå? Men det er meget sjeldent at en kamel kan tale. Og denne her, den er enda mer sjelden, for den kan også synge. Oi. Og her kommer den. Den talende kamel. Nei! Gå vekk, din kamel! Jeg går i rute mellom sør og nord med pepper og kamel.
her nå. Vær så snill. Nei. Senere, venn min, senere. Jo, jo. Så. Nei. Og kjære frøken Sofie. Ja. Det er noe nettopp nå som er så forferdelig trist. Mm. Sangerinnen, min kone, som skulle synge, hun er blitt så hes at hun får ikke til en tone. Kunne ikke de være så vennlige å synge en liten sang i stedet? Nei. Og gjør det da, kjære snille frøken Sofie. Det ville være så hyggelig. Jeg kan bare én sang, og den passer ikke her. Å jo, da her passer alle sanger. Og bli med, så er de snill. Det ville være meget hyggelig. Hyggelig? Ja. Ja, så synger jeg da. Sangen passer ikke her, men det blir verst for dere. Og så, kjære venner, har jeg vært så heldig å få frøken Sofie til å synge en sang for oss. Ja, hun sier selv at sangen ikke passer her, men det tror jeg nok at den gjør. Vær så god, frøken Sofie! Herlig! Herlig! Oi, for meg, jeg er så sinnsomtig. For alt er bare tuss og tull i Kardemomme by. Hvis bare alle var som meg, så ville alt bli bra. Men ingen andre er som meg, og langt ifra. Se, puppetimester Bastian er bare bli og snill. Men det er ikke det vi har en puppetimester til. En politi skal være en alvorlig sinne mann, og gjerne arrestere folk så ofte som han kan. Ja. Og trikkefører Syverstrøm, han synger og er glad. Men det er ikke slik en trikkefører vi skal ha. Han burde ikke synge i en så alvorlig stund. Han skulle styre trikken sin, og ellers holde ned. Og ellers holde ned. Og guttene i byen her var alt for lite ris. De bare spiser kaker, og noe sukkertøy og is. Hvis jeg var moren der, de på vasket seg, og ingen av dem skulle få en kakebit av meg. Nei. Og politimesteren sover, og han hører ingenting når røverne om natten går og lusker rundt omkring. Men kommer de og røver her, så skal de snart få se at jeg skal ligge her på lyd. Tusen takk! Det var en, ja, det var en morsom vise. Tusen takk. Hva? Ja! Så har barberer Sørensen lovet å synge en sang for oss. Ja! Ja, jeg kan gjerne synge, jeg. Men hva skal jeg synge? Sjørøvervisa, sjørøvervisa, sjørøvervisa. Ja. Skal jeg synge sjørøvervisa? Ja! Ja! Ja vel! Men da må pølsemakeren være gablevillig. Trikkefører Syversen må være rødevillig. Jeg er kapten. Og bakemesteren må være fettefint. Og så må jeg få lov til å låne ratten til gamle reiten Tobias? Ja, vær så god, bare ta den, du. Og så må alle dere der ute være med og være sjørøvere og synge «Hei, fader, i fader, land deg!» Kan dere det? Få høre! 1, 2, 3! Åh, hei, fader, i fader, land deg! Det er bra, du! Hva synger du? Jeg er kaptein Sortebil fra 1514. Hei, fader, i fader, Ulland, nei. En sjørøver kapten var den gamle gode sorten. Hei, fader, i fader, Ulland, nei. Og skuta er det mange til i. Her er gamle Jakk og Billy, Petter, Fritt og Røde, Billy og Ed og Bobo til. Hei! Vi heiser alle klubber, kan vi bore alle skugger. Vi slipper unna tante sorten. Vi seiler på sjøen, vi vinner på mest. Hei, fader, i fader, Ulland, nei. Faderi, faderullan deg! Hei, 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 h
gutta heter Klara og er veldig vel bekrytta. Hei, padderi, padderulla meg. Kjent og frykta vara ifra Moss til Kalkutta. Hei, padderi, padderulla meg. Ja, det var vi som røvet skatten fra den spanske gullfregatten som ble tatt i 1518 vest for Bogador. Den gang slåss vi hele natten, men til slutt så fikk vi tatt den. Og da skal jeg si at det var gull. Adjø! Seile på sjøen, og i vest og hei, padderi, padderulla meg. Røver i øst, røver i vest, hei, padderi, padderulla meg. Røver til skuta blir stappende full av saltmat og søtmat og penger og gull. Og etter på strand vi har sjørøverfest, og hei, padderi, padderulla meg. Og hei, padderi, padderulla meg. Besøket ser han kapten bil og spøket ser han slipper ikke hjem på skuta vår er full. Vi seiler på sjø til vind og i vest og hei, padderi, padderullan deg. Røver i øst og vi røver i vest og hei, padderi, padderullan deg. Røver til skuta blir stappende full av saltmat og søtmat og penger og gull. Og etterpå skal vi ha sjørøver fest og hei, padderi, padderullan deg. Og hei, padderi, ser veldig morsomt ut der inne. Ja, vi har jo morsomt, vi også. Ja, ikke så veldig morsomt. Se på den kamelen da, Jesper. Ja, de er heldige de som får en ridetur på den. Ja, kunne vært morsomt å prøve det en gang. Ja. Dere! Mm. Vet du hva vi kunne gjøre? Nei. Vi kunne røve kamelen i natt! Nei, ja gutter, det gjør vi! Nei, stopp med det! Vi har da vel ikke bruk for en kamel? Har vi ikke det? Det har vi det. Hva skulle det være til? For eksempel når vi var ute og røvet, så kunne vi ri på den både frem og tilbake. Og så slapp vi å bære på den tunge sekken hjemover. Ja, og så kunne vi få med oss mye mer hver gang. Vi kan vel ikke ha med oss en kamel når vi er ute og røve, vel? Hvorfor kan vi ikke det, da? For vi kan ikke det. Hvordan tror du vi skulle få kamelen ut og inn gjennom døra i pølsemakerbutikken? Ja, det er jo sant det, Jesper. Og hvordan skulle vi få med oss oppover trapper? Ja, det er greit. Da røver vi ikke kamelen, da. Og nedover trapper? Det er greit. Da røver vi ikke kamelen, da. Nei, for det er ikke lett å få en kamel greit. Til å gå opp. Vi prøver bare å forklare... Ja, men det er greit! Vi må jo få lov til å forklare... Ja, det er greit! Å, ja vel, ja. Greit! Det er i grunnen veldig trist, dere. At vi aldri får lov til å være med på fest og sånn. Ja, det er sørgelig det. Ja, for det er sikkert noe godt å spise der inne også. Vi har det fint som vi har det. Ja. En annen ting som jeg synes også er ganske trist. Og det er det at vi tre aldri kan reise med trikken. Jeg hører ikke. Nei. Jesper sier at en annen ting også som er veldig trist, og det er at vi aldri får lov til å reise med trikken. Det er sikkert ikke noe morsomt heller. Jo, det er sikkert morsomt. Sikkert moro. Jonathan! Ja? Nå kom det inn en kjempeide her! Å, si da fort! Ja, jeg skjønner hva du mener. Hva er det jeg skjønte igjen, sa du? Ja. Vi tre! Vi røver trikken! Ja, gutter, det gjør vi! Kom, kom, Kasper, kom! Tror vi får den til å gå? Ja da, vi snurrer litt her. Snurrer litt her. Og så ringer vi litt der. Og så ringer litt her. Og så går det nok. Ringer litt her. Wow! Wow! Hei! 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 Hei
Fadderland, nei! Det kødde mommefesten var ikke helt fantastisk, trygge før du sier seg! Ja, det noe! Det morsomt! Det Sørens! Ja? Hvor har det blitt av trikken? Trikken? Ja, men jeg satt den her, og nå den ikke her! Trikken stjålet! Herr politimester! Herr politimester! Ja? Det trikken røvet! Det kan da ikke være mulig! Jo, det det! Men jeg satt den her, og jeg kan selv si at den ikke står her. Dette var mystisk. Det var da også en meget uheldig dag av trikken å bli borte på. Jeg har meget å tenke på, nemlig. Vel, jeg får skrive det opp i boken min. Herr politimester! Ja? Gjør noe! Gjør noe? Ja. Du, trikkefører, kan trikken også gå der hvor det ikke er skinner? Nei, herr politimester, det jo helt umulig, det. Da må altså trikken befinne seg et eller annet sted mellom her og byporten. Ja, det må den. Ja, men da skal vi nok finne den igjen. Kom med meg i lovens navn. Spillet mitt med fire toner i. Hvor Jespers hatt? Hvor ditt og datt? Hvor pungen som jeg hadde fire kroner i? Jeg sikker på jeg hadde den i går. Hvor koppen min? Hvor stroppen min? Hvor hullene som var på strømpelesten min? Hvor nål og tråd og min hatt av strå? Hvor heffa som jeg hadde bak i vesten min? Jeg sikker på jeg hadde den i går. Hvor posene? Hva brikosene? Hvor syttetøy og boksen med ansjonsene? Hvor kosteskaft? Hvor hosteskaft? Hvor strikken til de lyse grønne hosene? Jeg sikker på jeg hadde den i går. Hvor sekk og spann? Hvor spekk og an? Hvor Kasper? Hvor Jesper? Hvor Jonathan? Her? Hvor stol og bord, og hvor syd og nord, og hvor pengene vi stjal fra våre stolte mor? Jeg sikker på vi hadde dem i fjor. Det ikke mulig å finne noen ting i dette huset nå. Jeg har sett overalt, og sokkene mine borte og blir borte. Det sikkert løven som har spist dem opp. Ja, den veldig glad i sokker, nemlig. Dere skal bestandig skylde på løven? Altid når det noe gæren, så det løven.
Ja, jeg synes uansett da, at det var veldig dårlig gjort av løven å spise av meg den ene stortåa den ene gangen. Jo, men det er ganske sørgelig å miste en hel stortå. Ja, men det gjør ikke så mye, Jesper, for når du har støvlene på, så er det ingen som kan se det. Ja, løven er i alle fall ikke som den burde være. Løven, den er det beste husdyret vi kan ha. Det er ingen som tør å komme og arrestere oss så lenge denne her i huset. Det vet da vel jeg det vel. Ja. Det er ikke noe morsomt å bli spist opp, selv om det er aldri så lite. Skal ikke vi få noe mat snart? Hæ? Ja, nå er det midt på natten, og vi har ikke spist middag engang. Vet du at det kommer av, gutta, at vi ikke har fått noe middag? Nei. Det kommer av at ingen vil lage maten, Jesper. Ja, jeg synes Jonathan kan gjøre det, for han gjør aldri noen ting. Ja, er det noe vits å være røver da, når man må slite bestandig allikevel? Og forresten så var det jeg som laget maten i går, Kasper. Ja, det er sant, ja. Ja, greit det. Da blir det Jesper som lager maten. Da blir det Jesper som lager maten, sa Kasper. Det er jo veldig urettferdig, da. At dessuten så spiser jeg mye mindre enn dere to til sammen. A boom, boom, boom. Hæ? A-boom, boom, boom! Jeg lager ikke maten! Vel, vel! Så blir det ikke noe mat. Ja, dette var virkelig ergelig, altså. Altid er det samme tøyse. Ingen vil rydde opp, og ingen gjør det. Ingen vil lage maten, og ingen gjør det heller. Skal si det hva vi burde ha hatt. Vi burde ha hatt et damemenneske i huset. Vi... En ekte, ordentlig husholderske. Så slapp vi å gjøre noen ting selv. Akkurat det burde vi ha! Men... Det er sikkert ingen som vil være her hos oss. Jo! Ja, hva da? Nei. Ok. Kanskje vi bare kunne røve noe? Røve noen, ja! Det måtte være noen som var flink til å stelle griser, stelle løver, som kan rydde, holde orden, og som kan lage god mat. Hysj! Og som kan lage god mat. Jeg tror jeg vet om en! Hvem da? Si da, fort! Vi røver frøken Sofie, for hun skal være utrolig god til å lage mat og holde orden. Det var en god tanke, det. Ja, men tenk om hun er veldig sint. Sint? Vi tre røvere er vel ikke redde for et damemenneske? Er vi ikke det? Hæ? Nei, vi er ikke det. Nei, vi er ikke det. Nei. Nei. Er vi ikke det? Nei. Er vi ikke det? Nei, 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 nei. Nei, vi er ikke det. Nei, det er vi ikke. Men det var en ting til som jeg kom til å tenke på. Hvordan skal vi klare å røve frøken Sofie da? Hæ? Det blir ikke lett. Det blir lett nok. Vi røver henne alt i denne natt. Vi lister oss inn i byen, og inn i huset hvor hun bor, og så røver vi henne mens hun sover! Ja! Ja! Men tenk om hun våkner. Hun våkner ikke! Da er det beste! Sett i gang! Jesper! Her! Du låser dørene! Der! Kasper! Her! Du tar en lykta! Der! Jonathan! Her! Jonathan! Her! Jonathan! Ja? Du tar sekken! Ja! Skal vi ha med løven? Nei, ikke løven. Den kommer bare til å lage bråk.
opp i sengen med deg. Alt klart? Alt klart? Alt klart. Sett i gang! Jesper! Herr! Du låser opp døra. Ja, der. Sett i gang! Vi lister oss og still på tå når vi skal ut og røve. En dame menneske skal vi få, for det kan vi behøve. Og hun skal holde alt i stand og lage mat til alle mann. Ja, nå skal vi få det så godt det går an. Både Kasper og Jesper og Jonathan, ja, vi skal få. Det blir andre greier, gutter. Og hun skal passe løven vår og ordne våre saker. Hun skal koke fårikål, hun skal bake kaker og pusse sko for alle mann og hogge ved og bære vann. Ja, nå skal vi gjøre så lite vi kan. Både Kasper og Jesper, Jonathan. Hun bor i det huset der. Det der er en veldig grei lås. Ja, grei lås. Vent. Vi må passe på så vi ikke vekker noen. Ja, må være så stille vi kan. Sånn, nå er døren åpen. Hva er det for en lyd? Det er frøken Sofie som snorker. Å nei! Nei, det er bra! Å ja! Alt går etter planen. Ja. Gutter! Frøken Sofie ligger og sover oppe i en hengekøye inne på kjøkkenet. Å nei! Nei, det er enda bedre. Å ja! Da bare hekter vi hengekøya av krokene. Så tar vi med oss hele greia med Sofie oppi. Og du, Jonathan. Ja. Du venter her. Ja, det gjør jeg. Og jeg er ikke mørkeredd. Nei, det er jeg ikke. Nei, jeg er ikke mørkeredd. For nei, det er jeg. Hei, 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 hei. Hun ligger godt der. Ja, og nå går vi og legger oss i sengen. Kasper, løven ligger i sengen. Ja, jeg ser det. Så, ut med seg. Så, ut med seg. Så, ut med seg. Vi ligger på gulvet, vi. Vi ligger på gulvet, vi, løven. Det blir spennende i morgen når hun våkner. God natt, Jonathan! God natt! Forferdelig rotete. Hvem er det som bor i dette rotehuset?
Kjære frøken Sofie, det er vi. Det er vi det. Ja, så er det det. Det er vi det. Ja, jeg kunne tenke meg det. Kom frem her nå, og hils pent. Ja, får vel gjøre det. Jeg heter Kasper. Hils litt penere. Du, jeg hilser akkurat som jeg selv vil. Du skal ikke svare en dame på den måten der. Jeg svarer akkurat som jeg selv vil. Au! Neste mann. Hei. Jeg heter Jesper! Ja, det var jo også noe. Og? Ja, jeg heter Jonathan. Jaså, ja. Er det du som er Jonathan? Ja. Kom hit litt. Ja. Hit litt. La meg få se på ørene dine. Hæ? Det er mine egne ører. Det ser jeg. Så svarte de er. Det er flere år siden du har vasket dem. Jonathan vasker ørene sine akkurat når han selv vil. Ja, det så jeg med en gang. Og hvorfor? Og hvordan har jeg kommet her i huset? Jo, for det har vært sånn at vi har ikke fem feil. Så mange da trengte en av feil. En av gangen nå. Ja. Kasper nå. Kasper nå. Kasper nå. Kasper nå. Nei, Kasper. Ja? Ja? Kjære frøken Sofie, vi har røvet dem. Ja, så. Og det synes dere er pent gjort? Ja, pent eller ikke pent, saken er at vi trenger en til å stelle i huset med oss. Ja, og så kan rydde litt og holde litt orden. Og så kan lage god mat. Og hva hadde dere selv tenkt å gjøre? Vi skal gjøre akkurat det vi selv vil. Nei, men jaså, skal dere det. Ja, det skal vi det! Ja, det ser jo ut som et grisehus her. Nei. Grisehuset, det er der ute. Og hvor mange griser er det der? Nei, vi har bare én gris. Ja. En der, og tre her. Ja. Det blir fire. Ja. Det blir fire. Hva er det hun mener nå? Hun mener oss! Det var det jeg sa, ja. Hun er veldig sint. Det er vi som bestemmer her! Sofie! Det er vi som bestemmer her! Du som heter Jesper! Kom hit litt. Jesper. Ja, Jesper, ja. Ser du alt rotet som ligger utover? Jeg ser det jeg vil se. Det er bra. Så for nå skal du rydde sammen alt tøyet og hva det nå er som ligger utover overalt. Så legger du Kaspers saker her. Hva? Så legger du Jonathans saker her. Og tøyet ditt. Au! Det legger du her. Jeg kan ikke rydde! Nei, men du kan lære det! Ja, men hvorfor kan du ikke ta meg? Hvorfor kan ikke Jonathan rydde da? Nei, fordi Jonathan skal få noe annet å gjøre! Jonathan? Jonathan! Hei, hei, jeg skal bare ut en tur, jeg. Nå, nei, du blir her. Og så samler du sammen alle kopper og tallerkener og kniver og skjeer. For så skal du vaske opp. Men hvorfor kan ikke Kasper gjøre det da? Kasper skal få en annen jobb. Kasper gjør ikke annet enn det han selv vil. Jo, det gjør han. Han skal hugge ved. Og han skal legge i ovn. Og han skal koke vann. Så Jonathan får til oppvasken. Han behøver ikke varmt vann til det, vel? Jo, det behøver han. Og etterpå koker du mer vann. Og det skal vi bruke til noe.
Og fia meg, her er det mye rot. Og støv og lort av fanteri og all slags gammel skrot. Men Jesper skal få henge i den saken, den er grei. Og etterpå så skal han ut og hjelpe Jonathan. Nei! To! Og Kasper han skal hukke ved å fyre likedan. For vi skal komme til å bruke ganske mye vann. Og Jonathan skal vaske opp den saken, den er grei. Og etterpå skal alle sammen ut og vaske seg. Nei! Jo! Og røverne skal lære seg å henge ordentlig i. Og ingen slipper unna før om kvelden klokken ni. Og ikke vil jeg vite av at noen svarer meg. Og alle gjør som jeg har sagt, for det bestemmer i. Jeg skjønner ikke hva vi skal med alt dette varme vannet. Nå, dere skal vaske dere. Se her, her er vask... Øsj, meg. Ja, jeg vil ikke vaske meg. Nei, nei, så får du ikke noe mat. Å, Kasper. Nei, du kan ikke sitte ved bordet slik som du ser ut. Ja, jeg er heldigvis ikke skitten i det hele tatt. Nå, la meg få se på hendene dine. Se på hendene dine. La meg få se på nakken din. Akkurat. Akkurat det jeg tenkte. Lite øyeblikk. Pass deg nå. At det var... Vaske seg, det slettes ikke godt. Børsten brustet og vannet så vått. Men skrubb og børste og såpevann ikke noe for en røvermann. Si a-i-a-la-la-di. Men skrubb og børste og såpevann ikke noe for en røvermann. Følg! Ja, men det bra. For nå skal dere ta av dere støvler og strømper. Hvorfor det? Jo, fordi dere skal vaske dere på bena. Mens jeg går inn og laver maten. Men trenger vi ikke å vaske oss på bena for å sette oss til bords, vel? Hun hører ikke. Hun vil ikke høre. Ja, gutta. Hæ? Gutta, det der er der. Det der er det dummeste vi noen gang har røvet. Det var det jeg sa, ja. Hun er veldig sint. Ja, det var jo Kasper sin idé om at vi skulle ha et damemenneske i huset. Det var Jonathan som fant på at vi skulle røve en. Ja, men det var ikke jeg som fant på frøken tante Sofie. Nei, for det var Kasper det. Ja vel, så var det vel det da. Ja, for det var det. Ja vel, så var det vel det da. Ja, det var det. Ja vel, sa jeg det en gang. Jeg begynte ikke å lage det. Var det ikke det? Var det meg da? Nei, hvorfor trenger du ikke? Nå er det ikke jeg som sa det. Nå er det ikke jeg som sa det. Det var Kasper. Dere, jeg skulle ønske at vi var alene igjen. Ja. Det var liksom så mye hyggelig det her når ikke hun der var her hele tiden. Gutta! Ja. Psst! Kanskje... Kanskje vi kunne be henne være så snill og reise hjem igjen? Ja! Ja! Ja, da må en av dere gjøre det. Ja, for jeg tør ikke. Kasper. Kasper. Ja, hva gjør du jeg da? Kasper først. Skal hjelpe deg vi. Faen er størst. Nå? Skal du ha mer vann? Nei, nei, det var noe jeg gjerne ville si. Og? Kjære frøken Sofie. Ja,
selv om vi ikke har bodd sammen så lenge at vi har rukket å bli ordentlig kjent, så lurte jeg på om jeg kunne få stille et personlig spørsmål. Ja. Kan ikke du dra, Emma? Nei, det kan jeg ikke. Når jeg først er her, så vil jeg være her. Ja, vel. Ja. Nei, de kan ikke mene det! Jo, det mener jeg. Stakkars vars! Jeg tror jeg har en plan. Kasper? Jonathan tror at han har en plan. Jonathan, fortell oss planen din. Ja, men vær stille da, hør godt etter. Ja. I natt, når frøken tante Sofia har sovnet, da røver vi henne tilbake til der vi røvet henne fra. Det var en meget god plan. Du er ikke så dum som du ser ut som du, Jonathan. Ja, ja. Verdens beste plan! Men gutta, ja. Da venter vi til deg midt på natta, og hun ligger og snorksover oppe i hengekøya si. Ja, og akkurat nå så later vi som ingenting. Gutter, nå er det mat. Hei, Sofie! Nei, vel, hei! Sofie! Nam, Sofie! Og jeg ikke mørkeredd, og nei det jeg ikke. For jeg ikke mørkeredd, og nei det jeg ikke. Nei, jeg ikke mørkeredd, nei jeg ikke mørkeredd. Hallo! Hei. Gikk alt etter planen? Alt etter planen! Sofie på plass! Ja, og ingen våknet! Ja, vi var lure! Vi var veldig lure! Skal vi hjem til huset vårt og bare være blie? Nå skal vi ha det veldig godt, for vi kvitt Sofie. Og aldri vaske opp det grann, og aldri pusse en eneste tann. Nei, nå skal vi pusse så lite vi kan, både Kasper og Jesper! Jonathan, ja, vi skal lure! Og vi skal ikke vaske opp, for det behøves ikke. Og vannet som vi har i brønn skal brukes til å rike. For skrubb og kost og såpe er ikke for en øvermann. Nei, nå skal vi vaske så lite vi kan, både Kasper! Jesper! Jonathan! Camilla og jeg, vi red på Pontus, bortover sletten. Og plutselig, så kommer vi til et høyt, rart, gammelt hus. Jeg lurer på hvem som bor der. Sier Camilla. Ja. Og så setter vi fra oss Pontus, lister oss bort, og titter inn i et møkkete, gammelt vindu. Og så da! Og der ligger det en løve og sover i en seng. Det var røverhuset! Det var akkurat det det var, skjønner du? Og da gikk jeg, kom bort og tittet inn gjennom et annet vindu. Og der så jeg de tre røverne. Den ene Kasper, den andre Jesper og han lille tykk Jonathan! Ja, men hva gjorde røverne? Jo, de gikk og lette til noe, og så var det veldig rotete der. Ja, jeg kan ikke finne noe brød, sier han som heter Kasper. Nei, det ikke noe brød å finne, sier han som heter Jonathan. Hva sa Kasper da? Vi må ut og røve i natt! Ja, det kunne passe på mange måter, det mente Jonathan. For de kunne trenge litt av hvert, nemlig. Og så da! Og så! Sa Kasper, først så går vi til bakeren. Og så går vi bort til pølsemakeren. Hva sa de andre da? Hurra for pølsemakeren! Ja,
jaså, sa de det? Ja! Nå skal vi endelig fange røverne! Ja! Vi gjemmer oss bare i bakerbutikken! Så fanger vi dem, og når vi har fanget dem, så lar vi politimesteren få dem! Vil det ikke være litt mer lurt om vi gikk til pølsebutikken? Vi fanger dem i bakerbutikken, for der kommer de først! Vil det ikke vært litt praktisk om vi hadde med oss politimester Bastian? Nei, det behøves ikke. Ja, men de er tre, vi er tre. Ja, det blir akkurat en røve på meg, du! Ja, du trykker før du fanger den største, jeg fanger den mellomste, og du baker, du fanger den minste. Er dere klare? Ja! Da gjemmer vi oss i bakerbutikken! Og dere to går rett hjem! Ja, men det var jo vi som oppklarte det! Det er det samme det, Tommy. Dere går rett hjem og legger dere for... Dette kan bli farlig! Det der var veldig urettferdig! Ja, nå kan man ja. Være stille, så stille som vi kan. Så skal vi fange røverne og sette dem i bann. For de ikke snille, nå skal de i arrest. For de like ille som røver fanger flest. Hos meg har de tatt biffe og flesk og pølsemat. Og oksestek og suppekjøtt og rull og servelat. Nå vil jeg ikke mer, nå skal de i arrest. For de like ille som røver fant en flest. Hos meg som en baker har de tatt vinerbrød. Og boller med rosiner i og all slags vinerbrød. Nå blir det slutt med kaker, nå skal de i arrest. For de like ille som røver fant en flest. Vi må være stille, så stille som vi kan. Så skal vi fange røverne og sette dem i bann. For de ikke stille, nå skal de i arrest. For de like ville, som røver fant en frist. Se der, Tommy! Det de tre røverne! Hjelp, Tommy! Der er de! Vi mister oss og stiller, vi skal ut og røve. Men røver var en del, og det som vi behøver. Vi liker mørke over da, i byen sover alle mann. At vi er han tår, vi stikker med spann, både Kasper og Jesper og... Jo, men tar vi, ja, vi gjør vi det! Og slakter var vi server mat, og rett og rive høver. Og så litt flesk til løvemat, for det godt for løver. Litt oksestek kan gå og gå an, og så litt pølse, damm og vann. Men ellers så tar vi så lite vi kan, både Kasper og Jesper. Jo, da tar vi, ja, det gjør vi det! Og stammer vi til åndbakers hus, vi røver ikke mye. Litt brød og kaken og litt brus, og så litt drops for brye. Så hender det at Jonathan vil ha en pepperkakemann. Men ellers så tar vi så lite vi kan, både Kasper og Jesper. Jonathan, ja, det gjør vi det! Der er bakeriet! Nå må vi passe på så vi ikke vekker bakermesteren! Ja, vi må ikke lage noe støy! Gutter! Gutter! Bakeren har glemt å bake inn døra si! Nå var vi heldige! Da kan bare gå like inn! Ja, vi må endelig være stille! Psst! Nå har vi fanget dere, alle sammen! Hysj! Hva skjer? Tommy og Camomilla! Ja! Nå har vi fanget dere, ja! Ja, det var veldig ergerlig, altså! Ja, var det jeg sa, vi skulle tatt med oss løven! Ja, dette var sørgelig, nå som vi kunne hatt det så godt! Vil dere overgi dere frivillig? Nei! Skal vi ikke gjøre det? Jo! Jo! Hvis jeg får en pose pepperkaker til, så skal jeg overgi meg! Så!
får du vel få det da. Haha, peppkake det er godt, for det er veldig deilig. Peppkake det er godt, for det er veldig deilig. Peppkake det er godt, peppkake. Mange takk. Det var bare hyggelig det. Baker, har du et solidt høy? Det må være langt. Ja. Det var ergerlig at vi gikk akkurat hit akkurat i dag. Ja, veldig ergerlig. Ja, men det var jo Kaspers idé om at vi skulle gå tilbake her. Det var Jonathan som hadde spist opp all brødmaten. Nei, det var du som sa at vi skulle gå tilbake. Nei, det var Jonathan som hadde spist opp all brødmaten. Greit! Tauet er røvet! Hæ? Men jeg har jo dette hoppetauet mitt, så vi kunne kanskje bruke det for kjemping. Det er fint det, Camomilla. Ta bind dem sammen i en rekke. I en rekke? Kjenner ikke hva det skal være godt for? Det skal være godt for at ikke dere rømmer på veien, det. Men hvis de nå rømmer med hele tauet, da? Det har du jammen rett i. Jeg vet hva vi gjør. Tommy og Camomilla binder dere to sammen med røverne. En foran, og så en bak. For så kan ikke røverne rømme. Ja! Hysj! Ja! Ja, men det var lurt det. Baki, ta så bind meg her, Camomilla. Sånn, ja. Og så, av sted til politistasjonen. Er det noe røve der, da? Nei, hysj, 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 hysj. Hva vil dere her? Nei, det er bakeren som banker her, politimester Bastian. Men vi har fanget røverne. Det kan da ikke være mulig. Jo, det er mulig. Bare lukk opp, så skal du få se. Her, politimester! Det her er røverne. Men jeg synes det er fem av dem. Nei, herr politimester Bastian, det er bare tre. De andre to er pølsemaker og trikkefører Skyversen. Ja visst, ja visst. Nå ser jeg jo det. God dag, pølsemaker. Nei! Og god dag, trikkefører. Nei, det... Her er jeg! Og der er Skyversen, ja. God dag, god dag. Eller god natt, skulle jeg kanskje si, for det er jo det det er. Og her er vi! Men hva gjør dere her? Det var vi som fanget dem! Og nå går vi hjem! Ja, ja! Velkommen hit, alle sammen! Og så får dere vær så god å ta av dere, da! Nei, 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 nei! Tauet, mener jeg! Tauet! Skal jeg gå inn og hente forhørsprotokollen imens? Hvor er tauet? Gå av tauet her, da, gutti! Jonathan! Ja? Hopp av tauet! Ja. Hva? Fortere! Oh! Kom til ro, alle sammen. Så dere er altså de tre røverne? Ja. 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 Og hva heter dere? Kasper. Jesper. Og jeg heter Jonathan. Og Jonathan. Og hva galt har dere gjort i natt da? Si det du. Si det du. Si det du. Si det! Jeg. Jo, vi var bare ute og gikk en liten aftentur, og så var det så kaldt, og så frøs vi så veldig på fingrene. Og så tenkte vi, kanskje bakeren nettopp har bakt brød, tenkte vi. Da er det jo så godt og varmt i bakeriet, og så ville vi bare inn og varme oss litt. Ja,
Ja, men det høres jo ikke så urimelig ut. Men det som han sier er ikke sant. For røverne kom til røverhuset, til bakerhuset for å røve. Og han store der, han har tatt fire brød, to loff og en vertekake opp i sekken sin. Nemlig! Ha, det var ikke så bra. Hva har du å si til det? Det var bare et lite uheld, det. Uheld, det? Da vi kom inn i bakeriet, da var det så mørkt der. Ja. Og så gikk jeg med sekken i hånda, og sekken var åpen. Og så dunket jeg på en hylle. Og på den hylla så lå det brød og loff og... Vortekake. Vortekake. Og så ramlet de rett opp i sekken. Ja. Ja, men det høres jo ikke så urimelig ut, det heller. Men det som han sier er ikke sant. For brød og loff lå ikke på samme hylla, nemlig. Ha, ha. Ja. Det var verre. Gjorde de ikke det, nei? Så har dere altså vært hos bakeren og røvet av. Ja, så har vi vel det da. Vent litt, dette må jeg skrive opp. Kan du si det en gang til? Ja. Ja. Så. Ha. Vi. Vel. Vel. Det da. Han tykkeste der, han hadde munnen full av pepperkaker. Da du fant han. Er det sant? Nei. Ja. Det er bare fordi han er så glad i pepperkaker, det. Er glad i... Pepperkaker, det. Pepperkaker, det. Har dere tatt noe mer? Nei. Men kan hende de har noe i lommene sine? Oi. Kanskje de ikke har noe i lommene sine? Nei, vel. Kanskje du vil undersøke det, trikkeføres du sier. Så... Åh, kylen! Da var det. Nei! Her, politimester! En stor plate melkesjokolade! Jaså, melkesjokolade! Ja, men den er ikke til meg. Åh, hvem er den til da? Til løven. Hva for noe? Melkesjokolade til en løve? Ja, et lite stykke Norge er det beste løve vet. Ja. Det er jo riktig å være snill mot dyrene, selv mot en løve. Men det er ikke pent å stjele. Men jeg vet at det ikke er pent å stjele, og jeg hadde tenkt å betale for den, og bakeren kom tilbake, men så fikk jeg ikke betalt for den, for bakeren kom ikke tilbake, hun kom så fort. Nå ja, det var denne gangen. Men dere har vært her i byen mange ganger før og røvet. Derfor må jeg arrestere dere i lovens navn. Det blir fengsel i 48 dager. Ja, det var veldig lenge. Ja, men dere skal få et hyggelig rom. Hurra! Er det varmt? Ja, godt og varmt. Får vi mat også? Ja da, tre ganger om dagen. Ja, men da er det vel ikke så farlig. Puff! Ja, politimester, da kan vi bare gå hjem i dag. Ja, det kan dere, og tusen takk for røverne. Bare hyggelig. Bare hyggelig det, herr politimester. Så godt. Så godt selv. Takk skal du ha. Ja, dere får komme her, dere der øvre. Det er like her inne dere skal bo. Det er litt rotete der akkurat nå, men dere får ta det som det er, og så får vi prøve å gjøre det litt hyggeligere i morgen. Det har ikke bodd noen der på riktig lenge, nemlig. Altså, kalte du meg for tjukke? God morgen, alle sammen. Har dere sovet godt? Ja, vi har sovet veldig godt her, politimester. Ja, og har veldig gode stoler å sove på. Så gode senger og... Hæ? Ja, men det var jo godt å høre deg. Ja. Bare sitt ned. Nå skal jeg gå en tur over til Kjøpmann Berg og kjøpe vaskefat og såpe til dere. Det er helt unødvendig! Og litt såpevask, det vil bare gjøre godt. Jeg kommer snart igjen. Tuddelu! Se her. Her kommer det blomster til dere. Det er bare noen prestekraver og litt små blomster. Tudelø! Jeg må jo prøve å lage det litt hyggelig her, ikke sant? Tudelø!
Smakte maten godt? Ja, det smakte veldig godt. Tusen takk for maten, frøken Bastiansen. Velbekomme. Og nå kanskje dere vil hjelpe meg å re opp sengene mens jeg rydder av bordet. Ja, da skal det bli så tett at det er noe annet vi kan hjelpe til med. Ja, vi gjør det så gjerne. Jeg styrer og jeg steller og holder alt i stand. Og politimester Bastian, han min kjære mann. Og mannen min, han en knopp, han så snill og grei. Og alltid når jeg vasker opp, så tørker han på deg. Han holder ro og orden i Kardemomme by. Men Kasper og Jesper og Jonathan har skaffet han litt bry. Han måtte arrestere dem, for han var nødt til det. For var det ingen fanger her, men nå har vi fått tre. Bastian. Bare sett det der, du, så kan de få vaske seg når de har lyst. Ja, ja. Og skulle dere trenge mer vann, så er det bare å si fra. Og Bassemann! Bassemann! Tudelu! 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 Jeg synes vi har det ganske deilig her. Ja, vi har i grunnen det. Ja, akkurat som om vi er alminnelige mennesker. Ja, det er nesten så en får lyst til å vaske seg litt, og pusse seg litt også. Akkurat den rare følelsen har jeg også. Hva? Vasking er noe tull! Ja, altså, fysse og fysse og fysse og fysse. Men siden fru Bastian er så grei, så kanskje vi skulle prøve litt allikevel, altså vaske seg litt, mine, bare bitte lite grann, altså. Ja, det må være veldig lite, Jonathan. Hæ? Var det vondt? Ja, litt ubehagelig, kanskje. Ja. Men det hjelper godt. Vi prøver jo også, Kasper. Å vaske seg, det slettes ikke godt. Børsten bustet, og vannet så vått. En skrubb og børste og såpe vann ikke noe for en røvermann. Herr og fru Bastian, herr og fru Bastian, herr og fru Bastian, og herr og fru Bastian. Herr og fru Bastian er noe for seg selv, derfor så vasker vi oss allikevel. For vi vil være så pene vi kan, her inne i huset hos fru Bastian. For vi vil være så pene vi kan, her inne i huset hos fru Bastian. Fru Bastian,
Fru Bastian, Fru Bastian. Jeg synes det var ganske deilig, jeg. Det høres nesten ut som jeg hører litt bedre også. Hæ? Hva? Ja, så pene som vi har blitt. Åja, ingen skulle tro at dette var Kasper. Og ingen skulle vel tro at dette er Jesper. Og ingen tror at jeg er Jonathan. Tudelu! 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 Nå, hvordan går det? Alt vel, herr Bastian. Ja, vel. Han der er der, han kan da vel ikke være en av dere? Nei, ikke han, han grønner foran her. Nei, jo, det er deg det, Jesper! Oi, ja, han har bare vasket seg, ja! Vi har det utrolig fint her hos dere her, fru Bastian. Åh, det var veldig hyggelig å høre. Og så er det så hyggelig å snakke med folk, for før, da snakket vi bare med oss selv. Ja, det er grunnen sant. Ja, og så er det så deilig å få mat som en dame har laget. Ja, fru Bastian er veldig, veldig, veldig snill. Ja, det er hun. Men dere, det er en ting som er litt sørgelig, som jeg kom til å tenke på akkurat nå. Og det er det at mens vi er her og har det veldig hyggelig, så ligger jo løven hjemme i sengen sin og er så sulten. Det var ikke så bra. Kan ikke de være så snill og arrestere løven også, herr og fru Bastian? Å nei, det er dessverre helt umulig. Jo. Nei, nei da, en løve, det er ikke et sånt dyr som man bare kan arrestere. Ja, men den er ganske snill. Nå, ja, en løve er en løve. Den får heller være der ute i røverhuset til dere kommer tilbake igjen. Ja. Men Jesper, du kan få lov til å gå ut til en tur hver dag med mat. Tudelu! Tudelu! Jeg har vel ikke noe mat til løven, jeg, venn? Kanskje vi bare kunne røve noe? Yeah! Nei! Ingen flere røverier. Nei, det var sant, ja. Men det kan nok kanskje bli en mulighet for litt løvemat allikevel, ikke sant, Bassemann? Jo da. Jeg skal snakke litt med slakteren og bakeren, så kan det vel hende at vi får noe kjøttbein og noe gammelt brød. Og så kanskje også det blir mulighet for en liten melkesjokolade. Åh, fru Bastian! Ja, det er forresten sant. Jeg har bedt barberer Sørensen komme over og klippe dere på hår og barbere dere litt. Velkommen, og verstet, og alt som skal til! Ja, men det var godt å høre. Og her er da våre tre kjære røvere. Det er Kasper, det er Jesper, og det er Jonathan. Og nå får du sørge for å gi dem noen riktig sveisende frisyrer da, herr barberer. Så skal jeg gå ut i byen og skaffe litt løvemat imens. Tudelu! Tudelu! Jaha, skal vi se! Kasper, skill på høyre side. Jesper, skill på venstre side. Og Jonathan, du skal... Jeg har ikke noe skill. Jeg har ikke hatt skill på mange år, jeg. Ja vel, da tar vi Jonathan først! Hvorfor kan vi ikke ta Kasper først? Ja, han er størst. Nei, Jonathan først. Han er størst! Ja, han er størst. Oi, oi, oi. Ja vel! La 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 la! Her var det mye godteri! Ja, det kan du si! Men nå skal jeg klippe vekk alt sammen!
Gjør det forresten nå om jeg synger litt mens jeg arbeider? Herr barberer, det er bare hyggelig. Og hvis du trenger hjelp med å synge, så er det bare å spørre Kasper. Jeg klipper og barberer og fristerer dagen lang. Men aller mest og liker jeg musikk og visesang. I kardemomme byorkester er jeg første mann. Og spiller på min klarinett så ofte som jeg kan. Og når Tobias kommer med det lange skjegget sitt, da blander jeg litt såpevann og vasker skjegget litt. Og mens skjegget tørker tar jeg klarinetten fram og stiller meg ved siden av og spiller litt for ham. Å spille er min største lyst, det gjør jeg dagen lang. Og klipper mens jeg synger mine barberer meg for en sang. Jeg klipper over, henger litt på skjegget, det går så fint og lett. Fordi jeg synger sangen min og spiller klarinett. Ja, de er jammen flink. De er jammen flink til å spille de også, herr barberer. Er det flere som er flinke til å spille her? Ja, det er vi det. Spill. Spill? Ja, nei, jeg kan ikke spille på en sånn en. Jeg kan spille for godt, hvis du skjønner hva jeg mener. Oi, sånn. Ja, du skjønner, vi var nemlig, vi var gatemusikanter, vi før vi ble røvere, da. Jesper spiller fløyte. Ja, og Jonathan, han spiller på lokk. Eller på gryter. Eller på seg selv. Ja vel, gutter, da kan vi jo danne et helt lite orkester med, jo! Nei, vi kan ikke det, for vi har ikke instrumentene våre lenger. Nei, for det var noen i familien som solgte dem for 74 kroner og 50 øre. Og det var veldig dumt! Hvis jeg skaffer deg en fagott og trommel og fløyte, kan dere spille fremdeles da? Ja, ja, det er jeg helt sikker på at du kan. Jeg skal skaffe deg! Ti, jeg hører trommer. Gutter, det er brandtrommer! Jeg må løpe og hjelpe! Det brenner! Jesper! Jonathan, kom ut fort! Det brenner i tårnhuset! Dere må hjelpe! Stol på oss her, politimester! Vi skal gjøre så godt vi kan! Vi skal bare hente hattene våre først. Kom igjen! Det brenner! Det brenner! Det brenner i tårnet til Tobias! Det brenner i tårnet til Tobias! Er det da ingen som kan hjelpe meg å redde hunden min og papegøyen som oppe i tårnet? Ja, det nytter ikke her, Tobias! Det brenner i hele trappen! Og de stakkars dyrene, og nei, og nei, og nei, og nei, og nei, og nei! Kanskje de kan hjelpe? Ja, de er jo vant til å klatre utenpå hus! Dere må være så snill og hjelpe meg å redde hunden min og papegøyen som oppe i tårnet, og vær så snill! Er det en hund og en papegøye? Ja, ja! Stol på oss, vi skal gjøre det så godt vi kan! De brenner inne! Vi må ha noe tau! Jonathan, ta hånd til tannet min! Ta på meg! 1, 2, 3! Bra, Jonathan! Ja! Ja, det er gutter, det! Der er han, min søte lille hundevalpen også! Hurra! Send dem ned så fort dere kan! Tusen takk! Dere skal alltid være mine beste venner! Ja, det vil vi gjerne, Tobias! Men nå må dere komme ned, så dere ikke brenner inne! Vi kan ikke det, vi må jo slukke brannen først! Skaff bøtter med vann! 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 Oi!
den beste brandmannen jeg noen gang har sett. Ja, det er det. Apropos brandmann, vi kunne jammen trenge til en brandmester i Kardemomme. Det er for galt at vi ikke har en brandmester. Vi vil ha Kasper til brandmester! Vi vil ha Kasper til brandmester! Ja, men det kunne være både hyggelig og nyttig. Kasper, kunne du ha lyst til det? Det har jeg drømt om hele livet. Ja, men da er den saken i orden, fra i dag er Kasper brandmester i Kardemomme. Ja, nei, men da får vi gå tilbake til fengselet vårt, vi da. Dere kan gå akkurat hvor dere vil, for dere er ikke arrestert lenger. Dere er fri. Nei, vel. Er vi helt fri? Helt fri. Kan vi gå rundt sånn som alminnelige mennesker kan? Akkurat som alminnelige mennesker kan. Ja, det må vi gjerne prøve. Kom her, Jesper, så spasserer vi litt. Nei, så rart det er. Det var veldig, veldig rart. Så det er sånn der å være alminnelig menneske. God dag. God dag. God dag. God dag. Kasper og Jesper, det er frøken tante Sofie. Ja, da går vi den veien. Jesper! Vi må være høflige nå, husk det. Gutta! Det er ikke sikkert at hun er sint akkurat i dag. Ja. Kjære frøken Sofie, de får ha unnskyld for at vi røvet dem den gangen. Ja, sånn. Ja, ja, jeg likte dere forresten godt, jeg. Ja, det gjorde vi også, meget. Ja, dere var ordentlig tappere i dag. Og vi kan være mye tapperere enn det. Spesielt Kasper, han er blitt brandmester i dag, ja. Ja, og det passer han veldig godt til. Kjære frøken Sofie. Ja. Det er noe jeg har tenkt meget på, især. Hva da? Kunne de tenke dem å bli brandmester, frue? Ja, det kunne jeg tenke meg. Mener de det? Helt bestemt? Ja, Kasper. Det mener jeg helt bestemt. Ja, Kasper, han er verdens modigste mann. Tante Sofie, hva er du holder på med? Jeg tror det vesle Camomilla ville sette veldig pris på å få en brandmester til onkel. Ja, det ville jeg også. Ja. Men jeg setter pris på å bli onkel til vesle Camomilla. Kasper er alltid heldig, han, Jesper. Ja, men det var Jonathan, at hvis du og Jesper vil, så kan alle tre være onklene mine, da. Unnskyld at jeg forstyrrer, men det er vel ikke en av dere som kunne tenke dere å bli baker. Folk spiser så mye om dagen at jeg klarer ikke å bake nok til alle. Ja, men det måtte jo nettopp være Jonathan, det! For han er utrolig glad i kaker. Hva? Skal jeg, Jonathan, få lov til å bli baker? Hvis du har lyst. Har jeg bestandig hatt lyst til det? Du skal få god lønn, og så skal du få spise så mange kaker du bare vil. Kjære frøken bakerinne, får lov å begynne med en gang. Det kan du godt. Politi! Politi, Vest-Sebastian! Ja! Nå har Jonathan fått jobb! Ja, han skal bli baker! Men det var en hyggelig nyhet! Ja, det er det! Så hvis de her og fru politimester Bastian en dag skulle få en fødelsesdag den dagen, kommer det til å komme en stor, deilig bløtekake med hilsen fra herr og fru bakerinne Jonathansen. Det høres deilig ut! Jesper? Jesper, er det noe galt? Ja. Nå har Kasper blitt brandmann. Og Jonathan har blitt baker. Hva skal det bli til med meg, da? Nei, men hva har du mest lyst til å bli, da? Nei, det kan jeg ikke si. Jo, kom med det, så skal det nok se. Det blir en orden på det. Nei, jeg kan ikke si det. Bare si det, du, Jesper! Si det, Jesper! Si det! Jeg har alltid hatt en stor drøm om å bli sirkusdirektør! Nei!
Ja, men sirkusdirektør, det er jo en utmerket ting. Ja. Det er i grunnen en skam at vi i en by som Kardemomme ikke har et godt sirkus. Ja, det er en skam. Og løve, det har jeg allerede. Ja. Og den er både klok og snill. Sånn. Kanskje jeg kunne få være med på sirkuset jeg også? Nå! Jeg kan mange kunster allerede! Ja, det kan jo bli et godt nummer. Og hver eneste kveld så skal Jonathan og jeg komme og være sammen med deg og være sirkusmusikanter. Og så skal vi lage en Kasper og Jesper marsj, for det blir en flott sirkusmarsj. Ja, sirkus, det skal det bli. Men nå vil vi synge hurra-sangen vår. Og da må dere gjerne alle sammen være med og synge. Vi synger hurra-sangen vår. Hurra, hurra! For de tre som har øvd her i går. Hurra, hurra! Vi fri, alle tre som vi ser, som vi ser. For vi ikke løpe, ikke løpe. Vi har noe som ingen andre klokket opp og slukket fram en ny sofa. Vi har noen som ingen andre klappret opp og slukket fra den vi skal ha.